Kjære velger. Fremskrittspartiet stiller til dette valget på et program for kraftig kutt i skatter og avgifter. Fremskrittspartiet er opptatt av økt eiendomsrett og økt valgfrihet for den enkelte. Dette innebærer også at vi dermed ønsker at den enkelte skal beholde mer av egen inntekt, derfor kutter vi kraftig i skatter og avgifter. Spesielt mange avgifter rammer urettferdig. Veldig mange velgere er irritert over det høye avgiftsnivået. Derfor er det viktig at man i dette valget vurderer hva som er viktig for hver enkelt av oss. I denne valgkampen har vi hørt at de rødgrønne påstår at det er et valg mellom skatte- og avgiftskutt og økt velferd. Det er ikke korrekt. Det å kutte skatter og avgifter vil bety bedre rammebetingelser for norsk næringsliv, og gjør også den enkelte i stand til å ta egne prioriteringer og egne valg. Det å øke rammebetingelsene og bedre rammebetingelsene for norsk næringsliv sikrer norske arbeidsplasser. Det vil gi økt velferd, og ikke mindre, slik de rødgrønne prøver å overbevise deg om. Fremskrittspartiet er stolt av det programmet vi stiller til valg på. Hvis skatte- og avgiftskutt betyr mye for deg og er viktig, så stemmer du Fremskrittspartiet. Godt valg.